Fra 1. mai innfører vi i Oslo kommune et nytt gratistilbud for deg og alle andre som har det travelt på vei til jobb. Hver mandag kan du stikke innom faste depor plassert rundt om i hele Oslo og ta med deg en gratis smoothie. Registrer deg på oslosmoothie.no og få tilsendt et smoothiekort i posten i løpet av få dager. Her finner du også kart og annen nyttig informasjon. Oslo Smoothie. En god start på uka.